band that plays in the sun. And on the shore lay Montezuma with his cocoa leaves and pearls. And as Halsey often wondered, were the secret of the world. And his subjects gathered around him like the leaves around the trees, and their clothes of many colors for the angry gods to see. And the women all were beautiful, and the men stood straight and strong, and they offered life and sacrifice so others could go on. Det her var en låt av Neil Young som heter Cortez the Killer. Og den låta ble skrevet i 1978, tror jeg. Og kom ut på en plate som heter Zuma. Neil Young er veldig flink til å skrive låter som er veldig enkle, som har repetitive akkordmønstre. Og enkle å lære seg. Men de er også interessante på grunn av at han er en flink tekstforfatter og klarer å arrangere det slik at det ikke blir kjedelig. Som regel i hvert fall. En annen ting som jeg vil da gjøre er å anbefale faktisk å høre litt på Neil Young. Og hvordan han snekrer sammen de låtene sine. Cortez, den låta, er basert på E-moll, D og D-sus 4, A-moll 7 og en A-7-sus 4. Og de akkordene, hovedakkordene er en E, D, A-moll 7. Og så kan man krydre det med sus 4-akkordene, sånn som den der, eller den der. Så jeg skal gi dere et lite eksempel her. Oh, he came dancing across the water with his skeleton guns, looking for the new world and the palace in the sun. On the shore lay a Montezuma with the cocoa leaves and pearls, and a horse he often wondered with the secret of the world. Og det er egentlig så enkelt som det. Men jeg kan spille de også litt sakte for dere, og de går litt sånn som det her. Den sangen her er også perfekt for band som starter opp og skal spille og jamme litt, som vi heter, som vi kaller det. Man kan lære seg de akkordene, og en trommeslager som kan spille fire flate litt alright. Og man kan spille denne sangen her i timesvis hvis man vil. Så ja, der har du den.